ikke til at nødje sattmalen verdre vidgjera. Men jeg tås jo ankran i jar om 4 Peter 3:18, om hvordan viktig det at det stendur at Jesus var livande gjørdur av andanon. Han loi deian og likamen, dorstu i likamen så er du deir. Så er et menneske vant, så vil du råkna av deir. Hvordan var Jesus så livande gjørdur atter? King James sier, quickened by the Spirit. Luther sier, durch die Geist. Lebende atlana, durch die Geist. Livande gjørdur jøgn andan. Den gamla danska sier, ved ånden, eller efter ånden. Ved er betre. Men by the Spirit, det var anden som livande gjørde Jesus. Bibelen til Dal og Victor sier boar at han var livande gjørde ui andanon, og det er gnostisk avverskan ur alexandriskon handritun. Og det er nekka av det viktigaste ui atlare Bibelen. Omframt hvor Jesus er, at du hever ta ratte at han er, at du hever ratta mynd av Jesus, at han ikke skaptur og så videre, at han er avgjør og at han er god. Ikke bare profeter, ikke bare en utvalder, men at han er Guds sonur og god. Men heromframt er det sera viktigt vi opprørsnene til grunnleggende i kristendommen at Jesus røys opp likamlia. Og hver han livande gjørdur av andan, så røys han andesal og likam. Heile anden røyste Jesus opp, atlan som han er. Stendet da han var livande gjørdur og i andan, så er han et opprises spøkelse. Så gonger han og i hamfer. Tid som enn brukar Bibelen tja, Dal og Victor, og senda mer teltepostar vi siteringon ur Bibelen tja Victor. Jeg tror ikke lese deg teltepostar. Skru be av fram her. Er det ikke ennfærende forstanda til at det er moner, og at det er grunnleggjant, og at det er tøytning? At det er tøytning. Så hittir jeg og at det her skramble her av Trøndheim, og føreska bibelfellan, og i Gazareion. Bibelfellan er ekvelia fralsliga brukt til året, hvis man kan kalla det til. 4 Peter 3:18, jeg får opp i natt, du måtte ikke sovna, la meg huske, jeg måtte jo på hitjettet. Her stendur, etter at likam hans har vært hitjet av døvun, men anden røys opp livant. Likam hans har vært hitjet av døvun. Jesus var dripen, han døy i likamlia. Dorst og likamlia svart deir. Anden lever av til lykkevel. Anden fyrir anna kort oppa eller nere etter salen og øysene. Her stendur bare han var tidsen av døvun i likamlen. Etter at hans likam var tidsen av døvun, men anden røys opp livant. Jeg hugsa i til, hvor jeg nå, altså, her i Trøndheim, han har vært formavur og heima med sjøvnene, og en evangeliskur mavur. Og han sjálfur Bergur Debes, og en evangeliskur prestur og en pretikumavur, tar djeva dette her ut, og tar føra vujare gnostiska falslæro. Og jeg husker som så, at det er så fralslige affære vi just her, altså her er så store slupper, og tar monotar, og i her som før i hava der, monotar, i her som før i hava glir rattan ved, så at tar hava sett her livande gjørder av andanon. Nei, men anden liver. Altså at det er det er ikke en gang nastan til. Det er bare akkurst. Det er bare tar egna for godtfinnelse. Det er så anskremmeligt. Tid som bruker dette lorst i her, skammer det kunne av tykkere lorst endar.
så kallade det kon ungdomslöjare och kallade det kon präster och kallade det kon prätikomän och dytten och datten. Och det brukar ett alexandriskt gnostiskt lorst. Och här är trätt ett Hitler-produkt, ett nazista-produkt. En tøying av Hitler-bøyblene. Det nian för i allt lamarsk. Nian för allt lamarsk. Och så när Korint 4:14 ständer rösten till att King James säger att vi skulle vara livande gjord av Jesus. Dahl säger i Gudsord att vi skulle vara livande gjord samma vid Jesus. Skulle vara och i framtiden. Sars du, hade framtiden lite? Nei, vi vil ikke livande gjør sammen vi Jesus i framtiden. Jesus langt livande gjør, han langt opprisen, og i likame. Han røyser opp likamlig, tar norsk vi han, Thomas stakk sånne fingrar inn i hans svar, i hans hånden og i hans sujo, og tar vel stadigvæk ikke tryggva, tog be han om at han skulle gjøre noe at etta, og tar gav noen stoktan fisk og stikje av en hungningskøko, for at han skulle vite til at han var ikke en ante. Jesus, han opprisende Jesus, ikke en ante. Han fysiskt upprisen och han för till himmels likamliga. Människosonren och Guds sonur som öjne samme färd till himmels. Han röjs upp likamliga och för till himmels likamliga. Och ta i uppröjsen ta det Jesus som kommer röjsa upp. Som det ständer i Johannes 5 att han stund kommer och nu långt ta i deg skulle høyre rød Guds sonar, og de som høyre henne skulle liva. Hatta sipar til opprøstnaren morgon. Men òsne i brøyar forstand, at han som Jesus kallar til livs nu, til liv fra dem deg, kallar til søgn og djever liv, han fer av et liv. Du først av et liv til stund til å være frelstur, men så skal du halde ut, og så først av et liv sammen vi hånden. Så vurs du narst av mal. Jeg hukte så her 17 Korint 4:14. Her stender bare at just tog at vi vita at ta i god røste Jesus og fra deion, så fer han øysene gjør okkon livande atter. Altså, at det ikke en gang nesten til. La meg hitte King James her. Og jeg heter det som faktisk for alt sier av meg at det må være så som vi snakker. Nå, det skal ikke være som vi snakker. Det skal være så punktlige og punktlige rett etter Guds ord. Og så er det Guds ord som taler. Og så skal du legge tøyt høyt og tøyt hjerte av låt, og leta Guds ord tala til den, så som det taler. Det gjør ånden. Det vil ånden gjøre. Det er ødel hokse om hva for falskene jeg sier. Hvis jeg nå skulle lese ut før King James her, 17 Korint 4:14 og i enske King James. Knowing that he, which raised up the Lord Jesus, shall raise up us also by Jesus. Vitande at han som røyste opp Herren Jesus, skal røyse opp øysene okkon, eller skal røyse opp okkon øysene av Jesus. God som trutjer personer med en god. Ta i god, røyser okkon, ta verda og jøknen Jesus. Ta ver Jesus, ta ver av Jesus, ta ver utførst vegna goddømen, vegna godhøtte, men ta ver utført av Jesus. Jesus kommer å røysa meg opp. Det er ikke samme vi Jesus.
Her stender bare akkurat. Altså, det tåler ongan samanbor. Altså, det tåler ongan samanbor. Det løyst ikke en gang. Det løyst ikke en bibel. Just tog at vi vet at det er god, at lese det her opp til dolkande. Til dolkande. Jeg vil ikke lese det opp. Jeg vil ikke lese det opp. Og jeg hoksa seg til at jeg skulle tåre være så djevelrenter og fænans aktier som han skriva såløys i feir var. Papi og i himle, lat alt skilja til vår god. Hatt ikke en bøn i feir var, lat alt skilja til vår god. Til feir var, som erst himne. Halga veri navntutt. Halga veri navntutt. Til det som tar tuja som lat alt skilja til vår god. Bergur, Gunnar Nattestad, Here Trøndheim, Bispor, vendi om. Tid som brukar det her, vendi om. Det ikke ordan. Og så tjant han utgav funden alt dette sloska harskali. Jeg sa myndnar, jeg sa i tro på han, alt dette sloska harskali som var til utgaven. Alt så små, jeg stod i en rett til å kjeipa et her, jeg tror indra, ja. Alt så små, veldot, for den nudja bibel. Det er ikke en bibel. Det er ikke en bibel. Løyaren og City Church og i stå her, alt, det gonger bare ut på smulast. Du er Gjev mer kraft, folkens. Og så selte vitene der i dette lort her, bøyna veien ut i vinteren, ja, kjøper gjing, kost, penger, gjing, øyna til hvordan jeg var tvær, gjing, det er bare handel. Det er bare handel. Det er skuit og Guds ord. Det er ikke djupt. Sintet dere. De som ikke kjenner Guds ord fra en alexandrisk perversjon. Det er ikke bare en alexandrisk perversjon. Så er det stendet å pervertere om grunderleie, så fer det bare, om man ikke vet hva er det sann og det røyne er samarbeidet vi, så kan det være fra langt ut. Men tog du henne som er røyne rødt, King James Bibelen er sjølva. En edling, altså, har rødt om grunderleie, bei gamle og nye testamentet, som er så røyne og finnes til alt, alt, hvert år er omhyggelig via og etterhukt og kanna. Hon er grøyt og polera, handa vi. Samanboren vi hesa bibel, hesa gamle versjon, gamle latunsko, gamle itala, pishita. Samanboren vi ta gamle gotisko, tja Ulfilas og ta gamle armensko, ta alle disse gamle versjoner, det er samanboren vi. Bibelen av valdensaren, hun tar helt seg ikke bare innenfor grikst, ikke bare. Tog at gresk ortodoxa kyrkjan, hun var også nifærende av spåren. Ta i reformasjonen kom, hun er i grisk, han er i varvarslo, som var ta retta slæge, ta kunde du standa av, men tar tågt ikke alt for fullkomna givna, eller givi at det var alt rett. Nei, tar avstemma ut av vi
vi öllum bibeln som funnest, öllum gamlun fotnun og varvøytun alløydande. Og tar sette seg i ring, og så nekvar de dotto 14-15 mal, veist du. Tindel dotto 90 mal. Og så stod det der, og så lauset der, så sett øyn vi tøyingen tar det gjørst, du veist, og så ble det lyse, du veist. Først øyne malet, og så næsta malet, og næsta malet, og næsta malet. Tar finko gamlar indiskar bibler, gamlar arabiskar. Disse mennene dotto utrolig enn mal, ta atter i middeltene. Disse 4 King James tøyerne, som fløyre døy av, og det enda så skje i 40. Men så er det finstitt av der hver setning og hvert år i Bibelen. Det er for fyrsten for jøknene. Hva sier så først King James i 4 Peter 3:8? Han løy dejan og likamnon, men var livande gjørder av andan. Jesus var livande gjørder av andan. Hva røyse opp? Alt. Heilig ande røyste han opp atlan. Og prætika tøyn bibel ikkje, og lærer ikkje opprørsen likamsins, så er det ikkje en kristen bibel. Heter en Jehova vittne bibel. Hon stender av grunderlæren til Vestkott og Horst, som er det øyde Nessel. Det er bare, det er samme grunderlæg. Det er ikke det rette grunderlæg. Det er ikke... Bibelen i Vesterhavn skifter skinnare i Asjans øynefors. Hun får fra til rette skinnaren og iver at han får kjersta. Tøyre boar hinn av Bibelen er òsne for kjersten skinnare. Grunnleggjande. Grunnleggjande. Det er fullt av gnostisk og falslæren. Fær inn av heimasydene som er FKJF og løyde på gnostisisme og sånne. Vi har haft 4 husmøter om det her som vi har vært jøkken til. Og samanbor og avduka gnostiska avverskan og Bibelen til Dahl og Viktor. Og til alt vi er kommet inn i her, men det er ikke av tog i først, King James. Ikke. Her er en nødjo gnostiskar falslærer. Regulera falslærer. Og i alle hinn trimmer Bibelen, altså tar oknis her vi, her bare førska King James er rødt. Bare hon. Så jeg snakker om, hun leser så mest til dette, vi snakker ikke så at det er alt sammen kjøtlige premisser. At det er kjøtligt, naturligt, versligt. Bliv nu andalig. Og forstandet her at Guds år er årene tja gode. Årene tja gode. Det skal være årene. Årene. Himmelen og jør skulle genge under, men årene som er skulle ikke genge under. Matteus 4:25-30. Heaven and earth shall pass away, but my words. Det er ikke det som jeg sier. Tankene er møyningen nøklunda. Nei, det er årene. Og Salmer 12, 6-6. Årene til herren er skurår, som silver røynt og en brasle ovni av gjør, skurga i skjeiferer. Tu skalt være teg og herre. Tu skalt varvøyda teg fra hessi att ever. Årene tja herranon. Og i årtukken 35, hvert år tja god er skurst. Hvert år, skurløgjen, neivløgjen, viktigheten, fer nye til hvert år, ta et Guds år. Hvert år. Hvert øynasta 8 år. Nær at dette skilja til?
og melta det. Every word of God is pure. Ordusene 35. Ja. Deuteronomion 4:2, Ye shall not add unto the word which I command you, neither shall ye diminish aught from it. Så du, først i Bibelen, og 5. Mosebok 4:2, her stender det her, du skal ikke legge træt eller takke noe fra. Mitt i Bibelen stender noe luknande, og i åretøkenen, add thou not unto his words, lest thou be found a liar. Det er mitt i Bibelen. Og sørst i Bibelen, sørste kapittel stender samme atter. God å sette der bei først, mitt i og attast. Om ikke legge træt og ikke takke fra. Jeg har vært så omhyggelig som nekker kan være. Jeg har ikke en gang helt i nekker utgave for det, for jeg ikke et halta. Hva er det? Hva er det? Øll få en allikevel. Og jeg tror ikke at smykra og reklamera og selja smulast og pudra med lukta vel og være en mannsløysande devil. Tror ikke slett ikke. Som hesser her i bibelfellan. En mannsløysande devil. Det tror ikke slett ikke være. Det gjør du hvis du selger lik. Det er som en som vil selja der akkurst. Han smykrar til at han rønner snøyda det. Snakka nek, du får ikke til å huksa. Nei. Det er det første King James, du skal få øyna. Og så vi er daglige om det, og er ferdig bøyd ut, at hele anden må tala til gjørsten av tøymon som få hana, og sier tøymon, at det godt så hør. Hatt en røyn bøybel. Lorsta nå, vi stedler og les. Her taler jeg oi, etter mot år. Hvis jeg hører til røytene, hvis jeg holder andre siden om det, hvis det er hans år, det er hans år. Jeg slipper bare være hans tjener. Det er veldig stort litt. Det er det. Ser det stort litt. Halleluja. For jeg til arbeids. Amen.